Ja, hei. I denne videoen skal vi se på konstant akselerasjon og komme fram til formler for fart og posisjon akkurat i det tilfellet der. I faget fysikk 1 så er det konstant akselerasjon som er det vanligste tilfellet, derfor så blir det behandlet spesielt. Konstant akselerasjon, jo, det betyr at akselerasjonen ikke varierer med tida, men har samme verdi hele tida. Derfor så kan du skrive, i stedet for å skrive A av T, altså for om, da trenger vi ikke markere tidsvariabelen her, men nå skal du bare skrive at akselerasjonen er den konstante talet A. Hvis vi prøver å tegne dette her nå, så ser det omtrent slik ut. Altså at så får jeg rett linje som er vannrett. Hvis akselerasjonen da har verdien 5, som man har i det tilfellet her. Når vi vet at akselerasjonen er konstant, så kan vi også si noe mer om dette her med fart og posisjon. Utgangspunktet vårt er fortsatt at akselerasjonen har verdien A, altså en konstant. Og så bruker vi det vi vet om definisjonen på akselerasjon, at det er den deriverte av farta. Men hvis vi skal altså ta og derivere farta, og da skal resultatet da bli en konstant verdi, det skal bli konstanten A. Jo, det betyr at farta må være i rett linje. For hvis vi deriverer det som står her nå, hvis vi deriverer A ganger T med hensyn på tida T, så får vi ut bare verdien A. Problemet vårt er at det kan jo være et fast tall i tillegg, en konstant C, for den forsvinner jo når vi deriverer. Så la oss se litt på det. Jo, da gir oss følgende bestemmelse. Vi bestemmer at når tida er lik null, det er jo da bevegelsen starter. Og da kan det jo hende at det er en fart der fra før, og den kaller oss for startfarten. Og den kaller oss V0. Og hvis vi setter det inn i formelen her, da betyr det at tida er lik null, og setter oss det inn i formelen her nå, så betyr det at du skal ta A gange med null og legge til C. Det gir oss C som svar, altså at C er det samme som V0. Da kan du sette det inn i fartsformelen og få farta er lik akselerasjonen gange tida pluss startfarta. Så da har vi en formel som gir oss farta for alle mulige tidspunkt, rett og slett bare ved å sette inn det tidspunktet i den formelen. Det vanlige er å droppe den funksjonsmåten å skrive dette her på. Så hvis vi gjør det, så skrive oss formelen slik, og det er den vanlige måten å skrive det på. V er lik V0 pluss AT. Da har vi en formel for farta, men vi skulle ha hatt en formel for posisjonen. Og da gir oss det samme som i stad egentlig. Vi bruker definisjonen på farta, at farta er den deriverte til posisjonen. Så det betyr at hvis vi hadde hatt posisjonsfunksjonen nå, så skulle vi derivert den, og så skal vi ende opp med den formelen der. Og hvordan skal posisjonsfunksjonen se ut da? Jo, da må den posisjonsfunksjonen ha den formen her. For hvis vi deriverer det første leddet her nå, en halv gange A gange T i andre, så får vi oss A gange T. Og det var jo det vi skulle få
Det var det vi hadde i fartsformelen. Så hvis da må også posisjonsfunksjonen begynne på den måten der, så må vi ha noe som derivert gi V0. Og det er rett og slett V0 ganger 10, ganger 10 av T. Og igjen så får vi en slik konstant, som vi ikke vet noe om foreløpig. For den konstanten, den forsvinner uansett når vi deriverer, så vi må prøve å finne ut noe om den. Og da gir oss en slik bestemmelse som oss gjorde i stad. Vi bestemmer at når tida er null, da starter bevegelsen i origo. Så det betyr altså at når vi setter t lik null i den formelen her, så skal svaret bli null til svar. Så. Der. Ja, svaret skal bli null, og setter oss i null her, så blir det ikke 18 annet enn konstanten d. Så da står det altså at d er lik null. Så, og det var i grunn greit, for da kan vi glemme den konstanten. Da ender oss rett og slett opp med følgende formel. S er like en halv gange a gange t i andre, pluss v0 t. Så det sammen med den formelen vi kom fram til for fart i stad, så er det de to grunnleggende bevegelsesligningen når akselerasjonen er konstant. Så husk på at de gjelder kun når akselerasjonen er konstant, ellers så gjelder de ikke.